Morn! I dag skal vi installere skriveprogram for Drupal. Som dere sikkert har lagt merke til, så kommer Drupal uten skriveprogram. Det betyr at vi må kunne HTML-kodene. Så hvis vi skal lage en liste med nummerering, så holder vi på sånn. Og det er klart, det her er tungvint sammenlignet med det vi er vant til fra Word. Så dermed så skal vi alle sammen installere skriveprogram sånn at vi kan lage sånne lister og sette inn bilder og alt mulig uten å kunne HTML. Så dermed er det å finne modul som vanlig, og vi kan gå til drupal.org. Skriveprogram på engelsk kalles gjerne for editor. Og vi søker gjennom alle moduler. Det vi legger merke til nå på de første her, at veldig mange av de programmene her kalles VisiVig, what you see is what you get. Og dermed så bestemmer jeg meg for at jeg heller søker etter det. What you see is what you get. Og da er vi så heldige at det første treffet er VisiVig-modulen, som gir deg et grensesnitt til alle slags mulige skriveprogram som finnes. I alle fall de fleste. Og den her skal vi installere. Og da gjør vi som vanlig utenfor Silla. Vi kopierer lenka til tar.gz-fila. Går til moduler. Installerer ny modul. Legger den inn. Installer. Og trykker inn passordet. Feidepassordet. Så må vi aktivere modulen. Der har vi den. Lagre. Og som vanlig så må man konfigurere sånne moduler før de egentlig gjør noe som helst. Og da ser vi at det har kommet opp en mengde med installasjonsinstruksjoner for hver enkelt skriveprogram, og det står her, there are no editor libraries installed. Så vi må finne noen, og her står det jo egentlig fritt å velge, men jeg foretrekker TinyMCI, som er en godt etablert standard. Her står det at du skal laste ned fra den lenka der, og så skal du pakke det ut og kopiere innholdet til sites og libraries. Dessverre så kan vi ikke gjøre det her direkte fra Drupal, så da må vi bruke FileZilla eller en annen FTP-klient. Da er vi på TinyMCI-siden, og vi ser det er tre pakker her. Vi skal i hvert fall ikke ha development-pakka. Man kunne jo sett for seg at det var jQuery, men som vanlig så er det det første valget. Sånn, da er den nede på plass i mappa vår. Da kan jeg lukke den fana og gå til nedlastingsmappa og pakke ut. Og da er det den mappa der vi skal laste opp til Sites og Libraries TinyMCI. Og etterpå må vi sjekke at stien til den stien der finnes. Så la oss begynne med å gå til FileZilla. Logg inn. Sites, all. Og der ser vi her er det ingen libraries, så det må vi opprette. Libraries. Gå inn i den, og så er det spørsmålet om vi klarer å finne TinyMCI, og der var det, jeg måtte oppdatere mappa min litt. Vi kan dra den over. Og TinyMCI er altså et JavaScript-bibliotek som gir deg et skriveprogram. Og VisiVig-modulen er da et grensesnitt til det programmet. Da går vi tilbake til Drupal. Nå er jeg så optimistisk at jeg tror jeg har puttet det på riktig plass, så jeg bare tar og oppdaterer skien. Og da bytter den til det her, at vi faktisk får mulighet til å velge. Og da kommer det som er litt vanskelig her, at den begynner å snakke om input-format, og det har ikke vi pratet om før.
Men siden vi skal tillate at folk setter inn bilder og lager overskrifter og hva som helst, så det for full HTML at vi trenger TinyMC. De andre to det ikke så viktig. Vi aldri for plain text. Nå har vi altså aktivert det skriveprogrammet for den profilen, men vi må faktisk redigere og slå på hvilke knapper vi vil ha. Og her ser dere at man har all den funksjonaliteten som du vant til i Word. Jeg vil gjerne ha bold og kanskje italic. Og så strike through. Og så vil jeg ha nummerert liste. Og kanskje jeg vil ha en vanlig bullet list. Dere skjønner poenget. Og så videre nedover her. Det eneste dere må passe på her at dere ikke velger BB-code. For det har artige konsekvenser. Når dere ser, det veldig mye du kan ha støtte for her. Jeg vil sikkert ha med tabell, og ja, du kan se hva du trenger her. Jeg bare lagrer. Siden full HTML det vi trenger, så vil jeg sette det som standard før jeg begynner å vise at det faktisk virker. Så dermed må jeg på oppsett, innholdsproduksjon, tekstformat. Og jeg ser at den som øverst den som standard, så da drar jeg bare full HTML opp. Lager endringer. Og da det vel på tide å prøve å lage en sak og se om jeg har fått et skriveprogram. Legg til innhold. Ja, en artikkel. Test av HTML. Og dere ser at ja, jeg har fått noen knapper. Jeg kan lage lister. Jeg kan sette inn en tabell. 2x2, ja, det høres bra ut. Og sånn kan vi holde på. Da skal vi bare lagre her og se at det faktisk ble som forventet. Ja, nei, en liste og en tabell med 2x2. Ja, så enkelt var det. Lykke til!